Happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday. Hello, TV. Đấy, có quài à? Is more than just a dream come true. And everything that I do is out of love and you. We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Gratulerer med dagen, Vivi! Hør oss ned, kanskje? Nei. Nei, nei. Vi vil bare si at vi digger deg skikkelig. Du er dritlattis, og vi ler av deg ofte. Og så... Med det. Og med... Det er med deg. Og litt av. Vi er glad i deg, og vi håper du koser deg masse. Ja! Ja! Ha det! Gratulerer med dagen, Vivi! Hvorfor digger du Vivi? Fordi hun kan drikke. Og noe mer? Jo, vi digger henne fordi du er kul, og du er snill, og du er flink til å lage mat, og så er du flink til å drikke. Eller no? Hent litt mat, hent mat. Hent mat.
landet mitt da, fuck? Du blind? Where? The water is not here. Oh! Ok, jeg håper du får en fin dag! Ha det! Du er gammel. Takk for meg. Gratulerer med dagen, Vivi! Wow, du er endelig 18. Damn, du blir gammel nå. Jeg håper du får en kjempefin dag i dag, og alt du ønsker deg. Og at du drikker kjempe masse. Ha det! Woo! Bursdagen til Vivi! 18 år! As you can see, så har jeg kledd meg for my G. Vivi, som fyller 18 år, jeg vil bare si at, just so you know, I mean, you probably already know, but du er min favoritt slektning, familiemedlem. Du er også personen med den beste humoren som jeg kjenner. My favorite person in the world, yo! Vi har vært sammen gjennom tykt og tynt i flere år, hele mitt liv faktisk. Hva mener du, flere år? 18 år nå, for deg. 17 år for meg. Fuck, hvorfor er jeg bursdag så sent? Jeg er litt salty over at du kommer nå å få drikke, og, eller får drikke, og får førekortet før meg, og får alt før meg, fordi du har fucking bursdag nesten et helt år før meg. Jeg har ikke kjøpt gave til deg nå, men probably gonna buy something very cool. Kanskje den beste gaven av alle sammen. Obviously, fordi jeg er den beste fetteren. 100%. Hvis jeg ikke er det, så kommer jeg til å banke deg. jeg kommer ikke til å banke deg fordi du er 18 år, og jeg er 17. Fuck that. Jeg gleder meg i hvert fall til de neste årene hvor vi kan reise mens verden ikke går under. Forhåpentligvis så slutter den å gå under. Så kan vi reise til masse steder og se på masse filmer og anime og K-drama, samle på masse dyre, ikke verdt det, wasted på av penger, ting. Gratulerer med dagen! Vel, det var det for min bursdagstale til deg, Vivi. Jeg er veldig glad i deg, og ja, jeg gleder meg til jeg også blir 18. Ha det bra. Chúc mừng sinh nhật 18 tuổi Tiểu Vy. Chúc Tiểu Vy luôn xinh đẹp, học hành giỏi, thành công trong công việc. À, hôm nay là sinh nhật của Tiểu Vy 18 tuổi. Nhân dịp sinh nhật có gì xấu xuống cũng như gia đình sum họp, bà không có gì. Con mong cho con cố gắng học giỏi, chị em thương yêu nhau. À, 1, 2, 3, chúc mừng sinh nhật. Yeah.